Ja, vær velkommen i den Herre Jesu Kristi navn. Jeg tykker alltid det er gilt å begynne slik, i plassen for å si tjo hei alle sammen. For Jesus har sagt det, at der de er samlet i hans navn, om de er bare to eller tre, så er han midt iblant de. Vi skal i dag snakke bittelite grann om Hans Nilsen Hauge. Det står i Bibelen at vi skal legge vind og høre på deg som har forkynt Guds ord til oss. Men jeg tror vi skal be litt sammen igjen. Kjære trofaste himmelske far, vi vil takke deg inderligt av hjertet for at vi har anledning til fritt å høre ditt ord og forkynne det. Vi ber i Jesu Kristi navn om velsignelse over denne stund, så vi kunne få lære dine tanker og kjenne og se det du vil vi skal se. Vi ber i Jesu Kristi navn. Amen. Hans Nilsen Hauge var 25 år gammel omtrent, da han gikk og plødde på ågeren, på den garen han vokste opp borte i Tune i Østfold. Han gikk og sång bakom plogen, og vi vet hva han sång også. Det var sangen «Jesus, din søte forening og smake». Jeg skal sitere to av de verser som han sång. «Jesus, din søte forening og smake, lenges og trenges mitt hjerte og sinn. Riv meg fra alt som jeg holder tilbake, dra meg i deg, min begynnelse inn. Vis meg med klarhet min avmakt og møye, vis meg fordervelsens avgrunn i meg, at seg naturen til døden kan bøye, ånden alene må leve for deg.» Så er det vers 2. «Styrk du meg kraftig i sjelen her inne, at jeg kan kjenne hva ånden formår. Styr du min tunge og tankene mine, led meg og lokk meg så svak som jeg går. Meg og hva mitt er, jeg gjerne vil miste, når du alene i sjelen vil bo. Og seg omsider på døren må liste alt som forstørrer i hjertet min ro.» Og mens han går der og synger, så blir han så greben av Guds kjærlighet og får en opplevelse av Guds nærhet, så sterke at den i grunnen forvandler hans liv på en spesiell måte. Det er mange som har hatt åndelige opplevelser, men denne opplevelsen som Hauge fikk den gang, den hadde konsekvenser faktisk talt for store deler av folket vårt i Norge. Et par årstall, han var født i 1771 og døde i 1824, 53 år gammel. Av enkeltpersoner så er det vel få eller ingen som har betytt mer for Norge enn han. Og kanskje en tenker ikke så mye på det, men han var en av de største gründere som Norge har hatt. Han gir røkke til små gutt når det gjelder å starte bedrifter og arbeidsplasser. Og det var i en tid der ikke var bankvesen i landet. Jeg bor på Ålgård, og ser jeg ut vinduet der jeg bor, så ser jeg ned på Ole Nilsens vei. Ole Nilsen, han kom til Ålgård for mange lange tid siden, kjøpte rettigheten til en foss, og Ålgård det bestod i en lite sted, han nær sagt med to kvernhus.
I løpet av 25 år så var det 400-500 mennesker som bodde på Ålgård som hadde tilknytning til ullvareproduksjonen. Og Ole Nilsen, han var en pioner innen norsk tekstil. Ole Nilsen var haugianer. Hans Nilsen Hauge, han løfte opp små korsfolk og oppmuntret alle til å nytte de evner de hadde. Ja, en hadde forpliktelse til å nytte evnene sine. Hauge, han så på latskap som synd imot Gud. Og i motsetning til dagens såkalte fallskjermjegere med svære lønninger, var han selv en omvandrende verdikommisjon. Han la vind på flid og ærlighet. Han måtte reise til København for å få trykt bøkene sine, og de kom ut i så store opplag at han gjør dagens forfattere i Norge til statister. Han skrev 33 bøker, og det var i en tid når det kanskje var 700 000 mennesker i Norge. Noe av tanken også bak Hauge og evangelisk kristendom, det er det at hver eneste menneske, hver eneste kristen skal betrakte sitt liv som en gudstjeneste for Gud. Jeg vet ikke om dere vet hva et sekkjaførkle er for noe. Det er noen som vet det. For før i tida så var det slik at når de fikk levert kodden og mjøl, så hadde de oppi jutesekket. Jeg husker det godt. Og for å nytte hver en ting så sydde de også sekkjaførkle av det. Og det var ofte husmødrene som brukte det når de vaste klær. Far min, han sa det i gang at han hadde aldri sett en kvinne som ble vakker ved å gå i et sekkjaførkle. Det var ikke noe som passte for catwalken, hvis du forstår uttrykket. Men nå skal jeg si noe rart. Mor sitt sekkjaførkle var like helligt som en bispekappe og en prestekjole. Bare hver til sitt bruk. Du skal se på livet ditt som en gudstjeneste for Gud. Og hvis alle hadde gjort det, så hadde det blitt slutt på svarte penger, på korrupsjon og alt det som virker så øyeleggende mange plasser i denne verden. Hans Nilsen Hauge, han samlet folk om Guds ord og ba de innstendigt om å være Jesu Kristi etterfølgere. Han la spesielt i forkynnelsen vekt på det personlige gudsforholdet ditt, til nøktern og arbeid som livsførsel. Og det heter faktisk alt, arbeid det du kan, tjen det du kan, og gi det du kan. Hvis det skulle sies noe som titel over Hans Nilsen Hauge, sin forkynnelse, så gikk det på dette, kan han si, du må ta din kristendom alvorligt. Men det var en tid da i grunn av alle ble reknet som kristne. Kirke og presten, de reknet slik. Så sier alle ble døypte, så sier alle ble konfirmerte. Og når de ble konfirmerte, så måtte de gi sin hånd til presten og love at de skulle holde seg etter Guds ord. Det var mange som gikk til nattvær i kirken to ganger i året. Men så var det det at det var så mye elendig liv, mye gudløs liv, og det var forferdelig mye alkoholisme som var utbredt i den tid. Og all elendighet så føler vi den.
Og det som Hauge slo på, du må vise i din ferd at du er en kristen. Og han reiste over hele landet med dette brennende kallet, like til Malangen opp i Troms. Merkelig nok, Hans Nilsen Hauge var ingen store folketaler. Han var ikke heller noen store teolog. Noe av det han skrev var kanskje til og med litt spekulativt. Men det fylte ei ånd med han, slik at en enkel samtale med Hauge kunne få en person til å endre sin livsførsel. Hauge reiste en gang forbi Jæren, og kanskje det var litt lite vind, for det var seil som var framkomstkrafter da. Og så var det en fisker som lå med sin båt ute på sjøen. Og så kom han opp i båten til Hauge. Og i den korte samtalen disse to hadde, så resulterte det i at denne bonden, når han kom hjem, samlet folk i stovene sine om Guds ord. Der står om David i Bibelen at han tjente Gud i sin samtid. Og jeg tror det at Hauge, han var en mann for sin tid. Og så kan han være klar over det. Det var en tid det var ingen telefon, det var ingen avise, det var ingen radio. Alt måtte fortelles fra person til person. Allikevel så samlet han masse folk av og til. Jeg snakket med en gammel mann oppe i Sogna en gang. Han fortalte det at de visste om en historie der 1000 mennesker var samlet på den gården han bodde da Hauge kom for å tale. Livet kunne være grått for vanlige folk, det var hardt arbeid, og det var jo noe nytt. Da kommer en lekmann, ikke prestevigd, og så taler alvorlig til folk. Det var noe nytt. Det var kanskje mange som kom av forvitenskap, men så var det mange som ble grepne av budskapet som ble forkynt. Han var altså en stor gründer på alle vis. Og da skal jeg kunne tenke det at slik en mann, han må vel bli slått til ridder, som vi sier, og ære med kongens gull. Og da kommer vi inn på dessverre. Nei, det norske maktapparatet takket Hauge med å gi han 11 år i fengsel. To av de årene, eller tre, var i såkalt slaveri i tukthus. En av aktorene forlangte faktisk at livsvarig fengsel for Hauge. Han fikk 1000 riksdaler i bot. Det var like mye som det kostet å kjøpe en relativt stor gard. Det fikk han i bot. Han ble behandlet som en tung kriminell, og selv kongen i København var redd for Hans Nilsen Hauge. Og da kan en lure på, hvem var det som informerte kongen? Så fortalte hvem og hva Hans Nilsen Hauge var og gjorde, og det var vel selvsagt embetsfolk, folk med makt i Norge, som var redde for makt å si. Og det ble kanskje servert en del løgner og overdrivelser fra kongen. Og de var redde at dette var en gryende, han har sagt, bondeopprør. Men Hauge sin agenda, sitt kall, det var ikke til frigjøre på det ytre plan slik, men det var Guds forholdet det var spørsmål om. Du må ta din kristendom alvorligt. Da han ble fengslet og sa på i Akershus, så var det to av hans venner på Vestlandet som gikk over fjellet, like til Oslo.
eller Kristiania. De gikk til Akershus og stod ut forbi og ville få besøke Hans Nilsen Hauge, deres venn. De ble nekta adgang. Det eneste de så, det var der de stod ut forbi fangeceller, og så så de at Hauge tok opp et lys og sa i veike soks, og så klippte han i denne veiken for at det skulle brenne klarere. Det var et vitnesbyrd. I fengselet så tok de Bibelen ifra han. Kan du tenke deg? Der ser du en mann, relativt ung, og stirrer i en fengselsvegg. Han er kanskje sammen med samfunnets berme. Det var en forferdelig vanskelig tid. Det er ingen av oss som forstår det. På den tid så var det saltmangel i landet. Og Hauge, han hadde greia på det, hvordan de produserte salt. Og de tok han ut av fengselet for at han skulle hjelpe til med saltproduksjon. Og når han hadde gjort det, så sette de han inn igjen. Det gjorde Norge med en av sine beste menn. Det er mange portrettmalerier av embetsfolk i kirka og samfunn ifra den tid. Men det er ikke noe beviselig bilde av Hans Nilsen Hauge. Vi vet ikke med sikkerhet hvordan han så ut. Hva var det da han hadde forbrutt seg imot? Hva var den kriminelle handling han hadde gjort, siden han ble dømt så forferdelig? Var det økonomisk utroskap? Ja, han syslet med mye penger, det kunne han gjøre. Nei, den enkle sannhet var det at han samlet stovende sjøfolk rundt forbi, så samlet han folk om Guds ord. Også i friluft, og han sto der og forkynte uten å ha spurt presten om lov. Det var det hele. Og det var dessverre saken at det var mye av det presteskapet i den norske kirken som var aggressive imot Hans Nilsen Hauge. Den eneste biskop som hadde noe sympati for Hans Nilsen Hauge, det var Johan Nordahl Brun i Bergen. Og det som var det underlige at Hauge, han fikk liksom ikke tag i bergenserne. Og de som mente det, at det var på grunn av at Johan Nordahl Brun, biskopen, sin forkynnelse, likner så på Hauge sin forkynnelse. Det er merkelig å tenke på det. Nå er vi på Jæren, og nede på Hå Prestegard. Der bodde der en prest som hette Søren Mikael Kastrup. Han ble en aggressiv motstander av hele Haugebevegelsen. Hvis det var forkynnere fra Haugebevegelsen som kom, så skulle de arresteres og leveres fra lensmann til lensmann til dess de hadde kommet hjem igjen. Alle skrifter som var delt ut, det skulle samles inn, og han så veldig motvilje på hele bevegelsen, som han kalte for svermeriske. Og så kan jeg spørre, var det noe med kanskje så med Haugebevegelsen og en del av disiplene hans som kanskje ikke var så bra? Og en ting så denne Søren Mikael Kastrup tenker frem, det var det at haugianerne, de snakket med slik en pipete stemme. Ja, gjorde seg ynkelige. Ja, og det var kanskje litt i det. Men litt lenger sør på Jæren, på Ogna, litt senere da, så var det formannskapet som skrev et kraftig protestskriv imot den motstand som Hauge hadde fått.
De skrev det at folk kan samles til dugnad og i bryllup der alkohol flyter, og ingen kritiserer det. Men hvis noen vil samles om Guds ord, nei, da skulle de jagast ifra noen. Og formannskapet i Ogna, de brukte kraftige ord og uttrykk om det. De mektige var redde for Hauge når han hjelpte småkorsfolk fram til makt. Og ingen gir ifra seg makt uten kamp, og det gjelder også i kyrkja. Da Hans Nielsen Hauge til slutt ble sett fri, så var han så psykisk og fysisk nedbråten at han var bare en skugge av seg selv. Han var så å si helt ødelagt. Men på en minnetavle så står det et sitat etter han: «Jeg har svoret den hellige ånd troskap, og han har hjulpet meg til å være mitt fortsett tro.» Og så er det spørsmålet, kunne Hauge gjort noe i dag? Hvordan hadde det vært hvis han hadde kommet til oss nå, i den framtoning som han var da? Jeg tenker på David, så det står om at han var en mann for sin tid, han tjente Gud i sin samtid. Og det tror jeg er også forholdet når det gjelder slik som Hauge. Han var en mann for sin tid. Og en av de trøstegrunnene, tror jeg, som var, så hilt han oppe mens han var i fengsel. Det var det at han opplevde å lide for Jesu Kristi skyld. Og Jesus har sagt mye om det: «Undra dere ikke over den eld som kommer over dere. Særlig er det når folk, for menneskesonen skulle hate dere, støyter dere ut, spotter dere, og kasta navnet fra dykk som noe vondt. Sæle er det når de spotter dykk for Jesu Kristi navns skyld, for Guds ande, helligdommens ande, kvile over dykk.» Så sier Peter også: «Sjå til at ingen av dykk må lia straff som morder, tjuv eller ugjerningsmann, eller å blande seg opp i sakene til andre. Men lir han fordi han er en kristen, så skal han ikke skjemmast, men prisa Gud for dette navnet.» Det var en smågutt som kom inn til foreldrene sine et stykke herifra. Han var litt lei seg. Jeg spurte hva som var gale. Nei, det var noen ut forbi som hadde kalt familien hans for Jesusfolk. «Ja, det er dere slike Jesusfolk, dere», ble det sagt. Men gutten, han trodde det var lett at de sa det. Men da var det faren som sier det til gutten: «Det er det fineste de har sagt om vår familie. Det er det fineste de har sagt om oss.» Jesus, han sa det slik: «Gled dykt på den dagen og hoppa fryd, store løna dykker i himmelen, det samme gjorde fedrene deira med profeterne.» Og en av fruktene av Hauge-bevegelsen er det at det ble startet en legmannsbevegelse i Norge, og Norge er det landet som har hatt flest misjonærer i forhold til folketallet. Og jeg tror at det henger mye sammen med Hauge-bevegelsen. Så skal jeg inn på noe vanskelig. Var det svakheter med haugianismen? Og det kan være litt dristig å ta fram slike ting som det. Men det er ingen religiøse eller kristen bevegelse som ikke har utvekster. Det kan være ensidig forkynnelse. Det er noe som er utelatt, og da skjer det ikke. Jeg vil sammenlikne det sunne kristenliv med en prestekrage, en blomst. Det er en kjerne i midten, en gule kjerne, og så er det noen hvite kronblad, er det ikke kronblad det heter?
Og så kan du kalle disse kronbladene forskjellige ting når det gjelder det som hører Guds rike til. Vi kan snakke om nådegavene, et kronblad. Vi kan snakke om Israel og endetiden. Vi kan snakke om nåden, om sakramentene, formaningene, loven. Ja, you name it, i denne. Men alle disse kronbladene har sitt senter, som er Kristus. Og så kan du gå rundt i dette da og samle inn, han nær sagt, finne erfaringer i dette kristenlivet. Men det som blir galt, det er hvis at en river løst et kronblad, trekker det vekk ifra blomsten, og så begynner å gå rundt om det. Der har du inngangsporten til mange sekter. Lite grann av det finner du for eksempel i, som Paulus skriver om til de kristne i Kolosseet. Det var noen i denne menigheten som hadde begynt med engledyrkelse. De drev med faste, og de hilste seg til syner, visjoner. Det var veldig spennende. Og folk er svage for slikt. Det var en misjonær som sa det, så jeg hørte det, at i det landet i Afrika der han var, hvis det var en person i en kristen forsamling som kunne stige fram og si at jeg har hatt et syn, en visjon, så var han i stand til å danne en egen menighet. Men så sier Paulus det om engledyrkelsen og fasten og synene. Det er ingenting verdt, for de heller ikke fast ved han som er hoved for legemet. De er ikke rotfestet i forsoningen i Kristus. Og det kan være en del menneskebud også, så kan det komme til. Det var en, ja, det er vanskelig å snakke om, men det var en haugianer som hette Johan Haugvaldstad, Leon Haugvaldstad, var fra Mosterøy. En meget rik mann i Stavanger, forretningsmann og flinke mann. Han var haugianer og Hauges venn. Men det er litt rart også, fordi at som flere av disse haugianerne, så skulle han selvsagt ta sin kristendom alvorligt, og det slo seg også på det at han skulle gå på en litt kristelig måte. Han skulle ha hovedet litt på skrå og se ned. Se, han er så bedrøvet ut. Det var noen som la seg til den pipete stemme, var det ikke det? Men da var det Hans Nilsen Hauge tok tag i Johan Haugvaldstad og sier det til han: ditt vesen er taget og ikke givet. Altså, du er kunstige. Du er tilgjort. Og her var en av styrken, sjø Hauge, det var naturligheten. Han tok tag i en ting, for eksempel Hauge, som vi kjenner godt til. Hvis du blir bedt i selskap, eller skal gjerne være på gjest i et hus, nå må du komme inn i det, å nei, det er så mye for mye dette her, og så står han og unnskylder seg, nei, det passer ikke der, det er jeg kommer her. Og Hauge sa det at det skal ikke holde på med det der, så. Det skal si takk, så gå og ta imot det du får. Ikke begynne å unnskylde dere. Dette er kunstige. Det står om David, når han skulle kjempe mot Goliat, så utstyrte de David med Saul sine klær, kongen sine klær. Med de våpen som kongen hadde, og den bunad eller militære utrustning som Saul hadde, hengde det på David. Nå skulle han gå mot Goliat. Men David, han la det av seg. Det var så unaturligt. Og så fant han slynga
og steinene i bekken og feltet. Jeg tror at det å legge seg til noe kunstigt, det har jeg vært smittet av selv. Jeg kan godt innrømme det. Det var noen forkynnere som jeg var sammen med, spesielt i min ungdom. Noen forkynnere som jeg likte veldig godt. Det var veldig kjekt å være i lag med dem. De var rikt utrustet. Det ble til det at jeg tok etter dem. Til slutt så gikk jeg slik som jeg gikk. Slo seg på ganglaget. Ja. Det var toskarskap til deg også, og det arver jeg også. Ja. Og denne kunstige patosen, denne tilgjorte stemmen, det finnes i dag også rundt forbi. Og det hadde vært greit at Hauge hadde sagt litt om det også i vår tid. Ditt vesen er taget og ikke givet. Og saken er der det står i Bibelen at når økser er ukvasse, så må en bruke mer kraft. Så kraften, den skal tas ifra måten å snakke på. Jeg tenker på en mann som Ludvig Hope, denne norske misjonsmannen, var formann i Misjonssambandet forresten også. En av de største forkynnere som Norge har hatt. Han kom ifra en fjord i Nordhordaland og reiste ut i en vadmålsdress og snakket dialekten sin. Og folk var overgitte på det at det gikk an. Nei, han måtte snakke bokmål, for det nynorske, det var liksom de radikale sitt språk det. Men det ble sagt om Ludvig Hope at han kristna nynorsken. Og han var så ekte i sin framferd, og talte så ekte, at folk som skuespillere ved teatrene i Oslo ble anbefalt å gå i forbundssalen og høre på Ludvig Hope, i plassen for den kunstig tilgjorde stemmen som de hadde selv. Det var en ting som Hauge var redd for. Han var redd ekstremismen i sine egne rekke. Ekstreme folk. Så litt til slutt. Pietisterne, de tok avstand ifra mange ting. Også de gjorde ting syndige som var rent menneskelige. Det kan jeg også si. Jon Haugvaldstad, han kritiserte en prest fordi at presten, han lot sine egne sønner gå på stulte. Og det måtte han ikke gjøre. For det var til vanære for fødene. Om det der er sant, det vet jeg ikke. Og her er vi inne på også en sak, det er hva er det som er sant og ikke. For ryktet legger seg på og så. Det ble mer og mer usant. Men det så, jeg vil si til slutt, det så er kanskje vår vanskelighet i vår tid, det at vi skiller ikke mellom frisinn og lettsinn. Og det er viktig å skille der. Det var bare noen tanker som jeg hadde om Hans Nilsen Hauge. Jeg har svoret den hellige ånd troskap, og han har hjulpet meg å være mitt fortsett tro. Vi får si signe være minne etter den mannen. Det var de tankene jeg hadde.